Det er flott at det er så mange som ville være med på dette nettmøtet, og tusen takk Ragnhild til deg for å invitere oss til å presentere litt av aktivitetene som foregår her. Nasjonal kompetansetjeneste for bevegelsesforstyrrelse, det har vi skjønt er et vanskelig navn, så dere vil nok høre av og til forkortelsen NKB som vi foretrekker her. Og det at navnet er så komplisert, det skyldes til dels at vi ikke bare har ansvar for Parkinsons sykdom, men også andre bevegelsesforstyrrelser. Og det er nemlig dystoni og tremor. Som nasjonal kompetansetjeneste så er vårt oppdrag primært gitt av Helse- og omsorgsdepartementet og Helsedirektoratet. Og vi er ikke primært et forskningssenter. Det vi er satt til å gjøre, det er å jobbe for økt kunnskap om Parkinsons sykdom og også de andre bevegelsesforstyrrelsene blant helsepersonell i hele Norge, og spesielt i spesialisthelsetjenesten. Og dette skal da føre til økt kvalitet i behandlingen og omsorgen som gis til dere som er pasienter med Parkinsons sykdom, men også de med dystoni og tremor. Men jeg tror vi alle kan være enige om at uten forskning, ingen økt kunnskap og ingen økt kvalitet. Og dermed er forskning for oss en veldig viktig del av aktiviteten vår. Nå har jeg mange ganger sagt vi, og dere lurer kanskje på hvem vi er. Og her er det en liten oversikt over mange, ikke alle, men mange av dem som er ansatte. Og vi er en tverrfaglig gruppe bestående av mange forskjellige faggrupper. Jeg prøvde å telle tidligere i dag hvor mange det er, og jeg tror vi nærmer oss i hvert fall 10. Vi er ikke bare neurologer og sykepleiere, men vi er også en ergoterapeut, fysioterapeut, fysiolog, klinisk ernæringsfysiolog, psykolog, mikrobiolog og biokemiker knyttet til oss. Totalt sett så er vi 10 fast ansatte. Og i tillegg 8 stipendiater, altså forskningsstipendiater, hvorav omtrent halvparten er PhD-kandidater og halvparten er postdoc-stipendiater, som driver hovedsakelig med forskning. Og så har vi i tillegg diverse prosjektstillinger, så totalt sett utgjør vår gruppe omtrent 20-25 stykker. Og av disse 25 personer, så er det i dag noen, 5-6 personer som skal presentere noen smakebiter av det vi som nasjonal kompetansetjeneste holder på med. Og disse smakebitene kommer fra forskningen, men også fra kunnskapsbiten og fra kvalitetssikringsbiten. Og først ut i dag, det er Alexander Hagen-Erger, som skal snakke om online kognitiv terapi for psykiske vansker ved Parkinsons sykdom, og jeg har også hørt rykter om at han i tillegg innledningsvis skal snakke om noe om cannabis ved Parkinsons sykdom. Neste mann ute etter det vil være da Johannes Lange, som skal gi dere noen smakebiter om basalforskningen som foregår her ved NKB. Deretter er det Elbjørg Fiske, som skal gi dere en oppdatering på hvordan det går med Parkinson-registeret. Og til slutt er det Karin Simonsen og Michaela Gjerstad, som skal fortelle dere om hva som foregår når det gjelder Parkinson-nett. Dette er programmet som Ragnhild sa er veldig tett. Det er lagt inn 2 korte pauser, 16.05 og 17.05, og etter det er det anledning til spørsmål. Ofte er det sånn at man glemmer spørsmålene eller kommer ikke gjennom, så for de som har lyst til å sende oss en e-post, så er det hjertelig velkommen til å gjøre dette også etter dette nettmøtet. Og med dette faktisk er jeg ferdig med min innledning, og Ragnhild, du kan da introdusere neste foredragsholder. Ja. Og da har vi den gleden av å introdusere neste foredragsholder, som noen av dere kjenner fra tidligere nettmøter vi har hatt i Norges Parkinsonforbund. Og mange av dere har sikkert svart på en undersøkelse som har vært i regi av Alexander Erga angående cannabis, som har vært et tema som har
vekt stor interesse her hos våre medlemmer i Norges Parkinsonforbund. For neste foredragsholder ut nettopp Alexander Erga, og han jo psykolog. Han postdoc på nasjonale kompetansetjenester for bevegelsesforstyrrelser, og han jobber med flere områder enn bare cannabis. Han jobber også med dette her med kognitiv terapi, så nå får vi høre litt da hva han har å si til oss. Vær så god, Alexander. Tusen takk, Ragnhild. Skal vi se om dette går rett videre? Det gjør det. Dette fungerte bra. Så først og fremst takk for at jeg får lov til å fortelle litt om hva jeg holder på med. Og jeg tenkte å starte med å fortelle litt om denne cannabis-spørreundersøkelsen som har gått nå i år. Det jo sånn at det var veldig mye interesse for cannabis for halvannet år siden, og vi her på NKB vi ble av og til litt svarskyldige på hva folk bruker, og det har gjort ikke noe lite forskning på dette området. Så da sammen med Parkinsonforbundet så jobbet vi frem en spørreundersøkelse som vi rullet ut i februar i år, og så gikk frem til august. Så det er jo vanligvis så pleier vi å vente med å fortelle hva type resultater som kommer fra forskning frem til vi har fått publisert det. Det er jo en del av prosessen. Men nå tenkte jeg at vi må nesten fortelle litt over hva vi har funnet så langt, og så vil det komme mer data etter hvert som dette arbeidet blir ferdig. Så veldig kort over hva dette her handler om. Dette var jo da en spørreundersøkelse som ble gjennomført på internett, hvor vi egentlig bare spurte mest mulig folk med Parkinsons sykdom og deres pårørende om hva type, eller om de har brukt ulike cannabisprodukter, og hva erfaring de har med det, og hva de har brukt og sånn. Så har vi gjort disse ordentlige tingene, vi har spurt om etisk godkjenning for REC og fått det, og passet på at det er godt personvern når vi henter inn den type data som dette. Det er jo sensitiv informasjon, så vi fikk sikret den datainnhentingen med bruk av da en sånn online-tjeneste. Så jeg tror det fungerte fint for de som deltok. Vi tenkte jo at vi må nå mest mulig folk hvis vi skal gjøre en sånn spørreundersøkelse. Så vi hadde en veldig sånn bred plan for hvordan vi skulle rekruttere folk til å svare på spørreundersøkelsen. Sammen med Parkinsonforbundet, både med e-poster, jeg vet ikke hvor mange e-poster som ble sendt ut. Og vi brukte Facebook sammen med Parkinsonforbundet, og det var noen podcaster, og jeg har vel snakket på internett et par ganger før også om dette. Så det var veldig kjekt, for det så ut til å fungere da, for vi fikk ganske mange svar. Vi fikk totalt 520 folk med Parkinson som da svarte på denne spørreundersøkelsen, og så fikk vi 106 pårørende som også tok seg tid til dette. Så det er vi jo veldig takknemlige for, at så mange har gjort dette. Det er alltid litt sånn opptatt av forskjeller mellom grupper når vi samler inn data. Så på den sånn tabell her, og her kan en da se gjennomsnittet over alder for eksempel på de som svarte, blant de med Parkinson og blant de som er pårørende. Og så er det en sånn verdi med siden av, og så handler det om det er liksom forskjell på de gruppene. Det er ikke så viktig for akkurat dette, for det vi er mest opptatt av, det er på en måte hvor mange som bruker eller har brukt cannabisprodukter. Og det som en ser på en måte i tallene her, det er at det er en god del som tester dette ut når de da svarte på spørreundersøkelsen. 4% av de som svarte med Parkinson gjorde det, og så er det en del som har forsøkt dette tidligere. Så totalt sett så var det litt over 11% som da hadde prøvd eller nå brukte cannabisprodukter. Så det er jo litt interessant. Videre så vi litt på om det var noen forskjeller på de som har brukt eller bruker cannabisprodukter og de som ikke gjør det. Og det er litt sånn overraskende så vi det at det var en forskjell på varighet på Parkinsons sykdom. At de som da bruker dette eller har brukt det, de har hatt Parkinson over flere år enn den gruppen som ikke har gjort det. Nå er det jo stor forskjell på disse gruppene, men det er likevel et interessant funn, tenker jeg. Det var noen spørsmål som gikk på hva folk bruker for noe, hvilke type cannabisprodukter, for det er det så mange, hvilke type er det folk bruker. Og blant folk med Parkinson så var det stort sett CBD-olje, som er et sånn
en ting som noen kan kjøpe på internett, og det er mange måter å få tak i det på. Men det var det folk da hadde mest erfaring med, mens det var sjeldnere blant de som da var pårørende. Det som var vanligst blant de pårørende, det var å ha brukt over tid hasj eller gatecannabis, som er det som jeg vet at folk, som er mest utbredt i befolkningen generelt da. Motivasjonen for å bruke disse handler mest om å avhjelpe de symptomene en hadde. Og akkurat nå så sitter vi og ser på de tallene her og prøver å finne en god måte å kunne presentere dette videre på. Så dette er litt det arbeidet som gjenstår med denne spørreundersøkelsen før vi har helt ferdige tall. Her skulle det være en veldig fin tidslinje. Den ser nå ut til å ikke være så fin lenger. Men det jeg skulle vise her, det er at vi nå er i analyse- og skriveprosessen med dette, og at dette arbeidet med den spørreundersøkelsen er planlagt å være ferdig i slutten av året. Da. Så det var det som jeg hadde tenkt å si om den. Altså, jeg tenkte å gå videre og snakke om en ny studie som er planlagt, som da handler om psykiske vansker og behandling av det. Så dette er et forskningsprosjekt som er planlagt å starte opp neste år. Så der vil vi etter hvert håpe at folk vil delta og prøve å rekruttere folk til dette prosjektet. Litt sånn kort fortalt hva dette handler om, så vet vi jo det at psykiske plager er ganske vanlige for folk som har Parkinson. Angst og depresjon er de kanskje vanligste plagene. Og det, nå varierer disse her estimatene på hvor vanlig dette er. Angst og depresjon er da relativt vanlig for folk som har Parkinson. Og de estimerer da at i hvert fall, eller omtrent en tredjedel opp til over 60% av folk med Parkinson har dette på et eller annet tidspunkt i løpet av forløpet. I tillegg til det så er det jo en psykisk vanske da, som kalles for impulskontrollforstyrrelse, som jeg har pratet ganske mye om tidligere. Det vet vi også at det er relativt vanlig eller hyppig forekommende hos folk med Parkinson. Det som er med disse her plagene her, det er at det nummer en er veldig kjipt å ha. Det å ha angst kan føre til isolasjon, og at en ikke opplever at en kan bevege seg rundt i verden på den måten som en kunne før. Og depresjon også er jo en tilstand som ikke er særlig kjekk å ha. Da en ser på hvordan folk har det med dette, så er det helt klart at både angst, depresjon og impulskontrollforstyrrelser har en veldig, veldig negativ effekt på livskvaliteten til den som har det, og også at det er med å bidra til en økt opplevelse av belastning for pårørende. Det er jo ikke noe man bare ser hos folk med Parkinson, sånn er det generelt, at angst og depresjon har konsekvenser både for den det gjelder og for folk rundt. Så dette er en type plager som det er viktig å ta alvorlig. Da. Det er jo da sånn at det er flere måter å behandle denne type plager på. En av de vanligste, eller den vanligste, er helt klart å bruke en eller annen form for medisin for dette. Det er en rekke ulike medisiner som kan fungere. For noen kan det også fungere å justere på Parkinson-medisinen som en bruker. At det kan være med å løfte den opp fra depresjon, eller at det kan være med å dempe litt i at en kan dempe angstplagene med for eksempel gå ned i dosemedisinene. Men det er ikke alltid så rett frem som det en gjerne hadde håpet. Så det er andre medisiner som en også kan benytte. Men så er det jo sånn at med medisiner så er det ofte variabel effekt. Noen har veldig god effekt av det, andre ikke. Og så vet vi det at etter hvert så kan det være at en begynner å bruke veldig mange forskjellige medisiner, og at en kan få komplikasjoner med at det er interaksjon mellom disse medisinene. Og så er det jo en bivirkningsprofil på alle medisiner også. Så utenom medikamenter, så er det også da en behandlingsform som er da samtaleterapi, det som psykologer tradisjonelt driver med. Det er en form for samtaleterapi som heter kognitiv atferdsterapi, som har ganske god dokumentert effekt på angst og depresjon, og delvis også på impulskontrollforstyrrelser, til og med blant folk med Parkinson. For det er jo sånn at dette er forsket mye på hos folk som ikke har Parkinson, men det er også flere miljøer rundt forbi i verden som har sett dette spesifikt for Parkinson.
Kognitiv atferdsterapi er en samtaleterapi som er veldig problemløsningsorientert. Som da, den jobber med å forstå hvordan sammenhengen mellom måten en tenker på, det en driver med og hva en føler. Hvordan det på en måte spiller en rolle i forhold til enten angsten en opplever eller depresjonen en kjenner på. Så dette er jo en ikke-medikamentell behandlingsform, så her har en ikke så mange av de samme komplikasjonene. Og det er en generelt trygg behandling. Så det er jo flott. Men det er jo selvfølgelig noen utfordringer med dette. For generelt så er tilgjengeligheten til denne type behandling relativt lav rundt om i landet. Og kompetansen varierer veldig mye, både fra region til region, men også mellom behandlere. Det er ikke så mange der ute som både er kognitivterapeuter og kan mye om Parkinsons sykdom, dessverre. Nå vet jeg for, det var jo en brukerundersøkelse for 2 år siden, tror jeg, som Parkinsonsforbundet gjorde, hvor det var noen spørsmål over hvor mange som gikk til psykolog, og hvor mange som opplevde å få den hjelpen de trengte. Og det var en god del som svarte at de hadde et sånt tilbud. Majoriteten av, nå husker jeg ikke om de dataene viste det, men jeg vet at majoriteten av den type hjelp kommer fra det private. Det vil si at folk betaler for å kunne gå til psykolog for dette, de depressive plagene sine, for eksempel. Jeg tenker jo at det er viktig at hvis vi tenker at helsetjenesten skal tilby helhetlig behandling, så er det viktig at denne kompetansen ligger på sykehusnivået. Men hvordan skal man løse det da? Så en løsning kan være å bruke ny teknologi, som da både kan øke tilgjengeligheten til denne type behandling og kvalitet, og ha en sånn at det er kvalitetssikring på det. Og det har blitt gjort mye under korona, at den har gått over fra ansikt til ansikt samtaler til å gjøre ting over internett. Og det er jo spennende å se på om det blir veien videre. Men det er noen krav i helsetjenesten til at man skal kunne dokumentere at det en gjør er effektivt. Og det tenker jeg at det er viktig også hvis man skal se på en sånn samtaleterapi over internett. Så det er på en måte litt av målet med dette prosjektet, er da å evaluere da effektiviteten av online kognitiv atferdsterapi for psykiske plager med Parkinson. Så dette er jo da den studien som vi planlegger å starte neste år. Dette prosjektet er laget sånn så når man skal vise at noe er effektivt, så er det jo sånn at man må bruke et sånn design på forskningsprosjektet som heter randomisert kontrollert studie. Og det betyr egentlig at noen blir da går inn i det vi kaller for en intervensjonsgruppe. Det som her er gruppe A. Det vil si at de får denne type behandling, og så er det noen som er på venteliste, og så ser man om plagene de har gått ned i forskjellig grad etter at noen har mottatt denne intervensjonen, og noen ikke har det. I og med at dette skal da være på internett, gitt med videokonsultasjoner, så har vi også lagt opp til at mye av den kartleggingen som man gjør før og etter denne intervensjonen, at det gjøres også på internett. Så selve dette prosjektet, det vil gå over 1 år, men det kommer egentlig tilbake til, så nå må vi kjappe for langt frem. Skal vi se. Det som også er med dette prosjektet, det er at det er en crossover-studie, som vi kaller det. Det betyr at hvis vi sier at de som da først får den intervensjonen, og noen er på venteliste, så bytter vi om på de gruppene ca. Halvveis i studien. Det betyr at alle de som deltar i forskningsprosjektet, de vil da få tilbud om behandling, men kanskje på litt ulike tidspunkt. Så det kan være greit å vite for de som vurderer å delta at ja. Ok. Tidslinjen på dette prosjektet er jo da at vi ønsker, eller har som plan å starte rekruttering i løpet av neste år, sannsynligvis andre halvdel av året, og vil inkludere pasienter da i et helt år, og så følge folk opp i en, det blir vel en 4-6 måneder etter de er ferdige med den behandlingen. Så håper vi at det vil være av interesse for flere å delta på. Og så kommer det mye mer informasjon om dette forskningsprosjektet når vi skal starte rekruttering. Så jeg håper det kan være av interesse for folk å delta på.
Og det var egentlig det jeg hadde tenkt å si nå. Så da gir jeg ordet tilbake til deg, Agnel. Takk for det, Alexander. Og det skal bli mulighet til å stille spørsmål til han også i slutten av dette nettmøtet. Nå blir det et lite sceneskifte, fordi vi skal bytte foredragsholder. Da har dere fått på plass Johannes Lange, som jobber som seniorforsker ved Nasjonale kompetansetjenester. Han skal snakke om noe så vanskelig som basalforskningen, som er et ganske stort tema. Nå er jeg også spent. Hvis dere har spørsmål, så skriv dem underveis i chatten, og så vil de bli besvart i slutten av nettmøtet. Men da gir jeg ordet til deg, Johannes. Vær så god! Ja, tusen takk. Nå er jeg også spent på hvordan det går. Ja, så tusen takk for invitasjonen og mulighet til å presentere vår arbeid i dag. Mitt navn er Johannes Lange, jeg er 43 år, biokjemiker og forsker på Parkinson ved NKB. Det som vi presenterer i dag, det er ikke bare meg som står bak, det er flere andre, så kommer jeg litt tilbake til de. Og jeg kommer til å snakke litt vitenskap i dag, så det kan hende at det av og til blir litt komplisert, men jeg har prøvd å lage det så enkelt og forståelig som mulig, så jeg håper jeg har klart det. Så jeg tror jeg da begynner vi bare med å gå inn til neste slide. Der. Kanskje noen få ord før vi begynner. Hva er egentlig basalforskning? Så da har jeg sneket sikkert lite ord foran. Basal foran forskning. Og basal betyr egentlig basis eller grunnleggende. Men basisforskning høres litt sånn kjipt ut, så derfor blir vi basalforskning. Og det norske ordbok sier at basalforskning eller grunnforskning er eksperimentell virksomhet. Det formålet er å føre til ny innsikt om grunnleggende mekanismer. Og det treffer egentlig ganske godt det vi gjør. Så vi jobber på lappen med eksperimentell virksomhet for å finne ut om de grunnleggende ting. Så hvordan fungerer det, hvorfor blir man syk, hva som skjer med sykdom og så videre. Og så under her så tror jeg vi skal bruke dette. Der kan man se den Nobelprismedaljen som gis ut hvert år til fremragende forskere. Og det er kanskje, det må jeg innrømme, kanskje et overkant ambisiøst mål for den, men i vår arbeid bruker vi samme kriteriene som viktigste grunn til å få den prisen. Det er nemlig at forskningen vår skal være til nytte og forbedre livet til folket. Så ja, så jeg har noen år igjen å forske, så han vet aldri. Så der går vi over til neste slide. Så hvordan fungerer basalforskning? Så kroppen er vidunder, så det er et veldig komplisert og kompleks sammensatt enhet. Og hvis man da prøver å finne ut om enkelte ting, så blir det veldig vanskelig. Så derfor pleier vi i basalforskning å isolere på underenheter. Det kan i vårt tilfelle for eksempel være hjernen et organ. Men det består i seg selv av milliarder av celler som danner et komplekst nettverk. Og hver celle i seg selv er også et univers. Så at den er proppfull av molekyler, og det er det her som vi forsker for på disse molekylene som sitter inne i cellene, for å finne ut hvordan de reagerer på forskjellige innflytelser når man blir syk, hva som blir annerledes enn når man er frisk. Så nå ser man også at vi har gått en lang vei fra kroppen til hjernen til celler til innisent molekylen, så utgjør også at de funnene som vi gjør her, det tar en lang vei før man kommer tilbake hit. Så det tar ofte noen år før de funnene som blir gjort her kommer til nytte til pasientene for eksempel. Men det er altså en langtidsinvestering som jeg synes lønner seg å gjøre. Så dette bildet her skal ikke bety at vi er rakettforskere, men Parkinson for eksempel er jo en sykdom som utvikler seg sakte over lang tid, og i basalforskning kan vi ta en snarvei og forske på ting som ellers tar lang tid for veldig kort tid, som jeg synes er en veldig viktig fordel i basalforskning og en grunn for at vi driver med dette. Her viser det noen bilder fra lappen. Det ser nok ikke så spektakulært ut som det kanskje i amerikanske krimserier. Her ser dere meg som jeg sitter med i cellelappen og inspiserer cellene vi jobber med, så jeg skal bedømme om de trenger ny mat eller skal vaskes. De fleste tingene som vi bruker på lappen er veldig små. Ofte er det bare en dråpe i et lite rør, så det er ikke så mye å se
i blankt øyne, men det er magien som skjer i disse små rørene. Så dette er labgjengen som jobber på NKB, så det oppstår ganske stort i løpet av de siste årene og utgjør en stor del av gruppen. Vi har alle ulike bakgrunn og ekspertise og jobber sammen på alle de prosjektene. Jeg kommer til å gå inn kanskje så veldig kort på noen enkelte, men de som jeg ikke nevner, de har også bidratt til alle prosjektene, så det er ikke noe, mer i det. Ok, så jeg har valgt å presentere to forskjellige forskningsprosjekter i dag. Det første vi skal begynne med, den heter Forskningsverktøy cellekultur. Den er virkelig basalforskning tvers gjennom, så det er et godt eksempel på det. Og så etter det skal jeg snakke om et prosjekt som jeg kaller biologisk diagnose, som er mer en god blanding mellom basalforskning og anvendt forskning. Og så er det sånn at hvert vitenskapelig foredrag må begynne med en introduksjon til emnet, så det blir ingen unntak i dag. Overskriften er «Hva skjer med proteinet alfasynuklein?» Så alfasynuklein er et lite protein som består av 140 aminosyr, eller proteinbyggeklosser, så det betyr at den er forholdsvis kort. Men for å være så liten, så utgjør den allikevel 1% av alle proteinene i hjerneceller. Det som vi vet er at den gjør at en vanlig celle, en nervecelle kan fungere godt, men det er mye som vi ikke vet om dens funksjonen enda. Så her er det mye å finne ut. Og grunnen for at alfasynuklein er så interessant for oss, er fordi den er involvert i patologien til Parkinson. Så her til venstre, det er kanskje vanskelig å skimte, men her ligger en celle blant mange andre celler, som har en svart liten, eller brun liten klump i midten, og det er en uløselig klump som består hovedsakelig av alfasynuklein. Vi kaller disse for livlegemer, og disse er kjennetegn for Parkinson. Og som man ser her på venstre side, så sprer seg den Lewy body eller alfasynuklein-patologien fra hjernestammen utover hjernen med tid og påvirker flere og flere områder. Så det er altså det proteinet som vi skal snakke om i dag, og siden det andre prosjektet handler også om alfasynuklein, så har jeg slått to flyer med en smekk her. Så vi forsker på alfasynuklein, et lite protein som vi vet at den hjelper til at nervecellene fungerer godt, men vi vet fortsatt lite, og det er involvert i Parkinson, og derfor skal vi forske på den. Så det spørsmål som vi stilte oss her for det første prosjektet, som var den basalforskningsprosjektet, er hvilken andre proteiner binder til alfasynuklein, hvor og når. Så at proteiner binder til andre, det er en helt vanlig prosess, og det er viktig for den funksjonen vi har, eller det kan være viktig når det blir sykdom. Så her er det mye som vi kan oppklare og finne ut om Parkinson og for å finne ut hvilken andre proteiner binder til alfasynuklein. Prosjektet begynte med en litt uvanlig fisketur, så vår fiskestang var så små at man kan bare se den under mikroskopet, det er disse små kulene her. Jeg brukte ca. 30 millioner av disse per fisketur, og det er sånne små magnetiske kuler som vi har forandret sånn at de fanger ut alfasynuklein fra en hjernevevsprøve. Og ideen bak dette var at hvis det er noen proteiner som binder til alfasynuklein, og så fanger vi ut alfasynuklein av den væsken, så vil det andre proteinet henge på, og vi får det med i fangsten. Og det som vi fant der var at det var fire proteiner som blir med i fangsten, men de har så komplisert navn og litt sånn vanskelig å uttale, så det kaller de bare for kandidat 1, 2, 3 og 4 i dag. Så de har vi funnet, og skal vi nå bruke videre eksperimenter for å se om de virkelig binder til alfasynuklein, for vi må fortsatt bevise at det er sant, og det ene eksperimentet holder ikke. Så basalforskning er ofte sånn at man må ha flere eksperimenter som viser det samme ting, før man kan være sikker på at det er sant. For dette eksperimentet bruker vi celler som vokser på laboratoriet. Det er nerveceller som stammer fra en biopsi fra 70-tallet, jeg tror det var i USA. Så det er et godt etablert forskningsverktøy. Mange forskere rundt omkring benytter disse. De har god egenskap at de dobler seg an hver dag, og så man kan lage mange av disse innen kort tid og forske på alle disse. Og har nesten en utømmelig forråd av disse. Her til høyre kan dere se hvordan det ser ut på lappen. Cellene vokser på bunnen av disse flaskene, eller disse platene her, som står i en varmeskap i 37 grader.
Og det røde er det sånn næringslysen som de har tildekket med. Så her vises det resultatet av et eksperiment, hvor vi ville bevise at den første kandidaten binder til alfa-synuklinene. Det eksperimentet fungerer sånn at hvis det er en binding mellom alfa-synuklin og det andre protein, så vil det lyse grønt. Hvis det ikke er det, så vil det være mørkt. Men her ser vi her i rødt, det er en av de cellene. Og her ser vi at det lyser grønt, så betyr vi har fått bevis på at alfa-synuklin binder til kandidat 1, og at det skjer i forskjellige punkter i cellen som ser ut som små prikker. Så dette er veldig spennende film som vi ønsker å følge opp med, og at disse cellene blir analysert med et spesialmikroskop. Så for å skrøyte litt, så skal vi også gå inn på Nobelprisen igjen, for det finnes en ny metode som tillater at man kan studere enkelte proteiner mye mer konkret enn man kunne før. Det er disse to damene som har fått prisen i fjor for en metode som egentlig ikke er eldre enn 10 år nå. Så det er veldig spennende å kunne ta i bruk en så fersk og vellykket metode, og vi håper at den gir oss ny og forbedret innsikt i hva som skjer med alfa-synuklin og de andre kandidatgenene. Så prosjektet har kommet godt i gang, så vi har allerede fått bevis på at kandidat 1 binder til alfa-synuklin. Vi skal sjekke om det samme er sant for kandidat 2, 3 og 4. Hva som skjer når disse binder, hvor i stedet skjer dette, og selvfølgelig til slutt, hva betyr det for Parkinson. Så det var prosjekt 1. Og så det andre prosjektet har som sagt litt mer blanding av ja, det er CRISPR-metoden, for eksempel. Det er helt riktig. Så det andre prosjektet, det involverer pasientprøver, så biologiske prøver, så derfor kaller jeg det for biologisk diagnose. Hva som det dreier seg om, det skal jeg fortelle nå. Det er nemlig sånn at diagnoser av Parkinson i dag baserer seg stort sett på symptomene, så legen kan egentlig bare lene seg på symptomene og lite på de forandringer som har skjedd i hjernen. Og som jeg har sagt, i forbindelse med det andre prosjektet før, så er det skjer noe med alfa-synuklin hos Parkinson. Men det får vi ikke vite, fordi vi har ikke noen måter å måle det. Så derfor blir diagnosen i dag stilt basert på symptomene. Og det er veldig synd, fordi det ligger en stor potensial i alle disse forandringene i hjernen. Hvis man kunne bare spore disse, så kunne man slått det sammen med symptomene og stilt en diagnose kanskje enda tidligere. Mer korrekt hvis det er et tydelig tilfelle, og så videre. Og så ikke minst vil det hjelpe til å forstå sykdommen bedre. Så som jeg sa i begynnelsen, så er det noe som skjer med alfa-synuklin hos Parkinson. Så vanligvis så ville det se litt annerledes ut enn det var. Så vanligvis er alfa-synuklin helt normal. Alle har det, det er helt fint. Så det er disse kulene her. Men det kan skje hos Parkinson at det blir litt sånn, forandrer sin form og blir litt uformet, og det som vi kaller for misfoldet alfa-synuklin. Etterpå skjer en lang prosess hvor det blir mer og mer misfoldet alfa-synuklin, slik at det klumper seg sammen, og det blir til slutt disse legemene som vi så i første prosjekt, som er sånne store klumper som er inne i cellene. Så i det prosjektet skal vi se litt nøyere på den misfoldte alfa-synuklinen. Og den er vanskelig å måle med vanlige metoder, men det har kommet en ny metode som tillater at vi kan detektere om den var til stede eller ikke. Fordi det finnes en egenskap som den misfoldte alfa-synuklinen har, det er nemlig hvis man blander det med vanlig alfa-synuklin, det er disse kulene som er helt superrunde, som vi ser her. At hvis de kommer sammen, så gjør den misfoldet alfa-synuklin noen av de andre kulene også misfoldet, og så blir det mer og mer og mer og mer. Til slutt blir det så mange at man kan påvise det med et instrument. Og det er en prosess som tar veldig lang tid vanligvis, det kan ta flere uker eller måneder, men vi har en maskin for eksempel som kan gjøre det raskere, så det skjer innen 2 dager eller 3 dager i stedet for mye lengre. Og understreken, det er det samme eksempel hvis man har en prøve fra en person som ikke har noe misfoldet alfa-synuklin. Så siden det fant ikke misfoldet alfa-synuklin, blir det ikke mer av det, og så er det ingenting skjedd, og man kan skille disse to prøvene med at her finner man mye misfoldet alfa-synuklin, og her er det ingenting. Her er
Et bilde fra det instrumentet, igjen den maskinen virker kanskje ikke så spektakulært som det ville sett ut på CSI Miami eller sånt, men vi er veldig fornøyd med den. Den grafen viser at de to prøvene her, som stammer fra Parkinson-pasienter, de har bygget opp mye av den misfolare fasciniklin, mens de friske kontrollene har blitt, at det hadde skjedd ingenting. Så det viser at den metoden fungerer ganske godt, og vi håper at vi kan anvende den på mange, mange prøver. Her var det Linn som har jobbet mye med den metoden, testet den frem og tilbake med støtte fra Parkinson-forening. Og så har vi Maria Camilla som skal bruke den metoden i, på et større prosjekt som vi har fått støtte for fra Parkinson-forening, hvor vi har lagt ned ganske mye arbeid for å samle pasientprøver over hele Europa. Fra Norge, Sverige, Skottland, England, Tjekkia, altså det er veldig mange land. En stor samarbeid som vil være en av de største av sitt slag i verden, og vi er veldig stolte at det er NKB som står for organisasjonen av dette. Så vi skal altså bruke den metoden for å undersøke om man kan skille Parkinson-pasienter fra DLB-pasienter som har, så DLB har også til felles med Parkinson at det er mye som skjer med alfa-synuklin. Så da skal vi undersøke det på et stort prosjekt om den metoden kan hjelpe å skille de i tilfellet der det blir vanskelig. Men nå beklager at den slide ser litt annerledes ut enn jeg hadde egentlig lagt den. Men det viktigste som vi ser her er at hvis vi tar et nøyere titt på alfa-synuklin, så her med forstørrelsesglasset, så ser vi at alfa-synuklin er ikke alltid det samme, så det kan være misfolder som vi allerede så nettopp. Den kan også være fosforilert. Det betyr egentlig at den har fått en sånn liten påheng, her er det sånn gul prikk. Det er helt vanlig at proteinet blir fosforilert. Det er ofte kroppens måte til å aktivere et protein, og hvis det tas vekk igjen, så blir det deaktivert. Hva den fosforileringen gjør med alfa-synuklin, det vet vi ikke noe om, men vi vet at det er alfa-synuklin som har havnet til slutt her i Lewy bodies, de er for det meste fosforilert. Så derfor tror vi at dette er et viktig markør som kan hjelpe oss å forstå sykdom bedre. Så her, det som finnes her er for oftest fosforilert, så det må ha noen betydning. Så her skal Camilla bruke en metode som vi utvikler hos oss, og det er en litt mer fancy instrument som er veldig ny, og så kan bokstavlig talt finne en lån i høystakken. Det skal vi bruke med først med Park West, og så med andre prøvene fra andre studier. Så håper vi at den målingen kan hjelpe oss til å se om fosforilert alfa-synuklin sammenhenger med sykdomsutvikling, med forskjellige enkelte symptomer, eller om vi kan se hvordan den utvikler seg over tid for å få mer innsikt i sykdom. Og så til slutt, siden vi er allerede inne i alfa-synuklin, på vei fra det misfolde alfa-synuklin til de levelegende går jo en veldig lang tid. Og så det skjer noe imellom, det danner seg noen mellomstore klumper som fortsatt får liten til å bli så stor som Lewy-legemer, men fortsatt større enn alfa-synuklin. Og så her skal vi lage en ny metode for å kunne måle disse, og forhåpentligvis kan dette hjelpe oss til å se mer på hvordan sykdom utvikler seg over tid. Så for å oppsummere så skal vi forhåpentligvis til slutt stå igjen at legen bruker symptomene og de forandringer i hjernen som vi lar forskerne ha funnet ut for å slå det sammen og få et bedre diagnose tidligere, og det er vanskelig å stille diagnose fordi symptomene er kanskje uklart eller det er tidlig forløpet. Med det sier jeg tusen takk og gir ordet tilbake til Ragnhild. I tillegg til å være fysiolog og spesialkonsulent, koordinator for registeret, og sammen med meg på registeret, så har jeg Kent Fredrik Pedersen som er overlege. Han er daglig leder for registeret. Så han har også bidratt inn på denne presentasjonen som jeg skal gi deg i dag. Ja, jeg skal snakke litt om hva registeret er for noe, statusen, noen småplukk av noen resultater og hva slags målsetninger vi har videre fremover.
Registeret skal da altså bidra til økt kvalitet i utredning og behandling av neurodegenerative parkinsonistiske lidelser. Hva det er for noe, det kommer vi tilbake til. Vi skal gjøre dette ved å øke kunnskapen om sykdommene. Vi skal drive kvalitetsforbedring av tilbudet som pasientene får, og så skal vi også forske på dataene vi samler inn. Og det, da skal vi forske på årsaksforhold og sykdomsmekanismer. Og det vil vi gjøre ved å kombinere registerdataene og biobankmateriale. Inklusjonskriteriene for å bli med i registeret, det er at en har en av disse sykdommene her, det er Parkinsons sykdom, som er jo den største gruppa, og så har du atypisk parkinsonisme, som er multisystematrofi, progressiv supranukleær parese og kortikobasalt syndrom. Vi har nå kanskje litt liten skrift her, men vi har sett på data fra Norsk pasientregister for å få en viss formening om hvor mange pasienter som kommer til kontroll på de polikliniske avdelingene i Norge. Disse tallene her er fra 2019, og da ser en da at det er i overkant av 7000 pasienter med Parkinsons sykdom, som er det øverste tallet, og så er det litt mindre av de andre diagnosene. Så totalt så har vi sett at det er en sånn ca. 7004, kanskje 7005 pasienter som kommer til sykehuset for å få oppfølging. Disse tallene inkluderer ikke de private. Så det vil vi se nærmere på senere. Her også ser vi på de forskjellige sykehusavdelingene i Norge, hvor mange pasienter med Parkinson de følger opp. Dette her er også for 2019, og du ser jo at det er stor forskjell på hvor mange pasienter de forskjellige sykehusene har. Oslo Universitetssykehus og Helse Bergen. Innlandet sykehus har veldig mange, mens Finnmark selvfølgelig har litt færre. Så har vi også sett på hvor mange ganger hver pasient er inne i løpet av et år, og det vil variere litt. For de fleste avdelingene så ligger det rundt 2 konsultasjoner i året, mens noen har bare i overkant av 1 konsultasjon i året. Registeret er jo basert på det som vi tenker er god klinisk praksis for behandling og utredning av disse sykdommene. Så det vi har sett på i internasjonale retningslinjer og så videre, for å tenke på hva vi skal se på av data fra sykehusene. Det vi ser på er altså data som lege eller sykepleier skal rapportere inn til oss, så skal pasienten selv få lov til å gi oss litt data. Det kommer vi tilbake til senere. Og så har vi knyttet til oss en biobank, der vi kan oppbevare biologiske prøver som vi skal forske på da senere. Det du ser her er hvordan legene eller behandler kan se dataene på en pasient da, i registerportalen vår. Der får de en fin grafisk framstilling av hvordan det går med pasienten over tid. Så da har vi forskjellige ting vi måler, altså sykdomsstadiet og kognitiv funksjon og så videre, så kan da legen eller sykepleieren få et raskt overblikk hvordan det står til da. Og så i tillegg, så her oppe og øverst oppe, så kan en da se at hva slags medisiner pasientene står på. I tillegg så hvis det skjer forskjellige spesielle ting i forløpet, for eksempel så kan
pasienten har falt og sånne ting, det blir registrert, så da vil det komme opp sånne milepæler underveis bortover. I tillegg så kommer det opp varselstrekant hvis pasienten har måttet slutte på en medisin på grunn av bivirkninger og så videre. Så det skal være et veldig godt verktøy for legen å bruke for å holde oversikten over hva som skjer med pasienten. Her, her kan du også se mer detalj på medisinene, hva de har brukt og hva de har sluttet på. Og hvis det har vært bivirkning, så vil den kunne lese ut av tabell. Biobanken nevnte jeg så vidt. Den er, sånn som denne koppen, helt tom forløpig. Men vi ønsker jo å komme i gang med innhenting av biologiske prøver etter hvert. Og de prøvene en da tar kan være blodprøver og prøver av spinalvæske, tårevæske, spytt og så videre. Nå har jo Johannes gitt deg en god innledning til hvordan de biologiske prøvene blir behandlet da, og hva de kan komme til nytte for, så det slipper jeg å si så veldig mye om. Men det er i hvert fall sånne ting som han snakker om, de prøvene kan brukes til da. Så litt om historikken for registeret. Det fikk vi godkjent i 2016 av Helsedirektoratet. Etter det så har vi brukt veldig mye tid på å planlegge hva innholdet og ja, denne portalen eller plattformen for datainnhentingen har vi brukt mye tid på hvordan det skulle utformes. Den har vi hatt dessverre litt lite innvirkning på hvordan det fungerer, men det, vi har fått en løsning som vi må leve med. Så, den brukte vi å starte opp her i Stavanger i, mot slutten av 2018. Etter hvert så hadde vi en pilot ved et annet sykehus høsten 2019. Og så skulle vi starte utrulling til resten av landet i 2020. Da vet jeg jo hva som skjedde. Da kom det en liten joker her i partilinjen, og jeg stakk litt kjerpe i hjulene for oss. Men vi klarte i hvert fall å prøve å ha, altså vi klarte å ha en del møte med sykehusavdelingene rundt omkring digitalt, men veldig mange hadde det veldig travelt, spesielt i starten av pandemien. Så det var veldig mye aktivitet som ble utsatt, og vi måtte dessverre vike plassen for andre viktigere ting. Så da er vi dessverre ikke kommet fullt så langt vi hadde tenkt, men vi har i hvert fall fått informert de aller, aller fleste sykehusavdelingene om oss og litt om hvordan dette fungerer. Så for ja, nesten to veker siden så, så statusen sånn ut. 325 pasienter inkludert. Nå er det økt med nesten 10 pasienter siden den gang. Og så hadde vi sånn ca. 150 oppfølgingskonsultasjoner. Så det fungerer jo sånn at vi ønsker at pasienten blir registrert i registeret en gang årlig. Så først så får en sånn bakgrunnsregistrering der en får inn litt data om hvor tid symptomene oppstod, og hvor tid man ble henvist, og så videre. Og så registrerer en litt data som er knyttet til den første konsultasjonen, og så vil en ha en ny registrering om cirka et år etterpå. Så har vi også begynt å be pasientene selv om å gi oss data. Så da får vi tilsendt spørreskjema med spørsmål om diagnose, medisinbruk, symptomer og livskvalitet og litt sånn forskjellig, og hva slags helsetilbud de har benyttet seg av. Så det har vi tettet ut her ved sykehuset. Og det ønsker vi også å rulle ut til de andre sykehusene. Så her har vi en oversikt over tidshorisonten på hvor de forskjellige sykehusene er blitt inkludert og har fått opplæring av oss. Og om de inkluderer pasienter, altså om de har begynt å registrere pasienter i registeret.
Så de aller fleste har altså fått opplæring, men det er noen av de som har fått opplæring som ikke har klart og ikke har kapasitet til å komme i gang med registreringen da. Men de skal i alle fall vite om oss og skal vite hvor leit man skal kunne registrere pasienter. Så skal jeg bare vise deg litt hva en kan få ut av registret. For 2020, altså det var ved årsskiftet, så var det 248 pasienter inkludert. Og da kan en se hvor mange av disse her pasientene som har en oppfølgingskonsultasjon, hvor mange som har fått gjennomført bildeundersøkelser, og hvor mange som får kontrollert B-vitaminstatus for eksempel. Så har vi også noe som vi synes er viktig at pasientene får, og det er en motorisk testing med et standardisert verktøy som heter MDS-UPDRS. Det er kanskje noen av dere som har vært med på å teste den norske versjonen av det. Og det som vi ser da er at veldig mange får bildediagnostikk. Det målet er at det skal være 90% av pasientene som får det, og det ser bra ut foreløpig. Mens det er mye færre da som får denne standardiserte motoriske testingen. Det som er nå er jo at vi har så lite datagrunnlag at det er vanskelig å si om dette er sånn bildet egentlig er. Men dette er sånne ting som vi vil følge med på de forskjellige sykehusavdelingene. Litt mer tall på hvordan det stod til for den pasienten som var registrert. Det er for eksempel ser det også her på andel med impulskontrollforstyrrelser, så er bare 2,1% i registret. Dette tallet er jo veldig lavt, men det vil gjenspeile at vi har for lite data, og at for akkurat denne variabelen her, så er det lite grunnlagstall. Så, men sånne ting kan vi følge med på, både for landet som helhet og for hver enkelt sykehusavdeling. Så tilbake til de pasientrapporterte dataene som jeg nevnte. I februar-mars så sendte vi ut en invitasjon om å fylle ut et spørreskjema for pasientene som var registrert her i Helsebergen. Nei, unnskyld, Stavanger. Gamle. Ja, da var det 200 pasienter som var registrert her i Stavanger. Alle fikk invitasjon. Så viste det seg at 25% kunne vi ikke nå via den kanalen som dette bruker, og det er via Helse Norge. Som alle som har lyst til å levere data selv, de bør være brukere av Helse Norge, for det er sånn vi nå rekker med disse spørreundersøkelsene. Vi fikk 99 svar, så det er nesten halvparten, så godt som, nei. Knapt halvparten som svarte. 25% kunne ikke svare fordi vi nådde de ikke, og 25% svarte ikke av en eller annen grunn. Da spør vi om symptomer og behandling og bivirkninger og livskvalitet, at den nevnte jeg så vidt, og hvordan man bor, og om man har behov for hjelp, og hva slags helsetjenestetilbud man har benyttet seg av det siste året. Ja, av disse 99 personene da, så var gjennomsnittsalderen 70 år. Det var 55% menn. Der har vi den ramlet litt der. Den skulle ikke være der. Og de fleste var hjemmeboende og trengte i liten grad hjelp. Disse her, dette skal være stå 38%, ikke 40 år. Veldig få som bor alene og ja. Ikke så veldig mange som er i jobb, hvor står det henne der, ja. 84% er utenfor yrkeslivet. Og så spør vi jo også om hva slags helsetjenestetilbud de har benyttet seg av det siste året. Og det er jo veldig mange som har benyttet seg av fastlege. Og fysioterapeut er liksom de to største. Og så er det i mindre grad de andre tjenestetyperne da.
Så spør vi jo om vi er fornøyd med de tjenestene de har mottatt. Og hvor mange ganger de har vært hos en nevrolog, for eksempel. Da ligger de fleste på to, en eller to ganger. Noen har også mer enn to ganger. Og de fleste er godt eller meget godt fornøyd med nevrologen sin, så det er veldig hyggelig å se. Og så spør vi også om hvor fornøyd med de er totalt sett med spesialisthelsetjenesten. Og mer enn halvparten er godt eller meget godt fornøyd, så det er jo ikke så verst. Det er ikke så mange som ikke er fornøyd. Skal vi se om du ser ut egentlig sånn her. Og så spør vi også om tilsvarende for kommunehelsetjenesten. Der er det litt mer svar på at de ikke er helt fornøyde, men de, ja, over 40% er nå i hvert fall godt eller meget godt fornøyd. Så litt om utfordringene våre med registeret. Tekniske løsningen, den er ikke helt optimal. Det tar tid å logge seg inn, det tar tid å registrere dataene. Og for å endre denne løsningen, det tar veldig lang tid. Det er stor kø på denne utviklingsstiden. Så det er veldig mange som skal ha utviklet sånne løsninger og endre på løsningene. Så det har dessverre tatt veldig lang tid å få en løsning i utgangspunktet, og for andre tar også veldig lang tid. Og hente inn samtykke for klinikeren på poliklinikken tar tid. Pasientene skal jo ha en viss mengde informasjon før de kan ta stilling til om de ønsker å samtykke eller ikke. Så det stjeler jo av den konsultasjonstiden som legen eller sykepleieren har. Så det er jo et hinder for at vi får mange pasienter med. Klinikerne de er presset på tid. De har veldig mange oppgaver som de skal gjennomføre i løpet av veldig kort tid. Og det er ressursmangel på avdelingene. Nå har vi hatt en spørreundersøkelse der vi spør leger, sykepleiere og så videre om de har tid, om de får registrert data eller om de ikke får, og hva det er som gjør at de ikke får registrert data i registret. Og alle sier at de ikke har tid. At det som skal til for at de registrerer data, det er å få mer tid til det. En annen utfordring er jo at en andel av pasientgruppen ikke er digitalt aktiv, så da får ikke de levert sånn som det er i systemet i dag, at du får den delen av pasientgruppen levert pasientrapporterte data. Det er sånn som man kan se på etter hvert, men vi må ha litt grunnlag for å se hvor stor den andelen er, så vi kan gjøre noe med det eventuelt. En ting som ikke jeg har skrevet opp her, det er jo det at en vesentlig andel får jo oppfølging hos private. I dag så samler vi ikke data fra private aktører, men det kan komme på sikt. Så litt om hva som kommer. Vi skal ha en omorganisering av hvordan vi er organisert. Da skal vi knyttes til andre registre som går under nevrofeltet. Sammen med MS og hodepine og ALS og så videre, så skal vi samorganisere oss litt. Det vil ikke ha så veldig mye implikasjoner for pasientene, men vi håper jo at det vil kunne bidra til at vi får mer fokus på denne sykdomsgruppen og disse sykdommene til sammen, da, at vi kan få bli mer synlige. For pasientene sin del så skal vi ha noe snart på plass en innsynsløsning. Det vil si at de som har registrert data på seg i registret kan bestille en rapport via Helse Norge igjen for å se hva som er registrert av data på deg. Da får det også denne grafen som legen ser. Den skal også bli med i denne rapporten, sånn at det får se hvordan den ser ut på deres egen del.
En annen ting som vi også har jobbet for å få er digitalt samtykke via Helse Norge, og da, det vil jo spare oss for litt tid i konsultasjonssituasjonen med at en slipper å be om samtykke fra pasienten der og da på konsultasjonen, men dette kan gå elektronisk via Helse Norge. Så det håper vi vil bidra til at dette går litt mer som smurt. Så har vi noen mål som vi jobber videre for å nå, og det er at vi vil prøve å få jobbe opp mot avdelingene sånn at de kan rapportere mer data inn, hjelpe dem med hvordan de organiserer driften kanskje, og kanskje bidra litt økonomisk sånn at de får frikjøpt noen til å rapportere data. Det henger jo også sammen med at vi ønsker oss mye bedre datakvalitet, sånn at vi kan bruke disse dataene til noe. Og når vi får mer data, så vil vi sette i gang forbedringstiltak i klinikkene der det er nødvendig. Så vil vi jo selvfølgelig forske når vi får mer data. Starte opp biobanken sånn at vi kan få begynne å se på forskjellige prosjekter og for å få mer pasient, altså persontilpasset behandling etter hvert, og det er jo et av hovedmålene for dette her. Vi vil rulle ut pasientrapporterte data til de andre regionene, men det krever at de har tid til å administrere det. En ting som vi snakker veldig mye om internt her hos oss, og vi også prøver å få de som prioriterer utviklingen til å forstå, er at vi ønsker at pasientene skal ha mer innflytelse. Så vi håper i fremtiden at vi får mer effektive løsninger der det som pasienter kan bestemme mer hjemme, sitte hjemme og si at ja, hei, jeg vil være med i registeret, og så går dette her litt mer automatisk enn at det er avhengig av travelklinikere som ikke får registrert dataene, men at det kan levere data selv, og at det blir utgangspunktet for, for registeret i større grad. Men det får vi se, det kan være, vi får det til, det kan hende vi ikke får det til, men vi håper det. Så. Det var egentlig litt av det jeg hadde å si. Det kan følge med på ja, resultatene blir publisert på nett. Dette her er jo, jeg vet ikke om jeg kan klikke på det jo. Jeg skal ikke gjøre det nå, men det er mulig å finne resultater fra registeret på nett. Vi har årsrapporter som blir publisert på nettsiden, som for de som er veldig interessert kan lese mer i detalj om hva vi baserer oss på av kunnskap, og hva vi ønsker å finne ut av, og så videre, og hva slags resultater vi har. Samtykkeskjema og sånt ligger på våre nettsider, så det er bare til å gå inn og se. Så jeg vil bare oppfordre igjen til å være digitalt aktiv, bruke Helse Norge. Og så har du spørsmål, så går det an til å sende oss en e-post og spørre nevrologen om registeret. Så det var det. Det blir jo sånn at dere også kan stille spørsmål til Elbjørn når vi skal ha spørsmålsrunden etterpå. Men nå skal vi igjen ha et lite sceneskifte. Så nå bytter vi litt. Det kommer til å være to talere nå. Og den første taleren, det er Karen Simonsen, som er ergoterapeut, jobber på nasjonale kompetansetjenester. Og nå så jobber hun også for ParkinsonNet som nasjonal koordinator. Neste taler ut blir Michaela Gjerstad, som også jobber i den nasjonale koordineringsenheten og er leder for den.
innenfor Parkinsonett. Hun er også forsker innenfor søvn, og hun er i tillegg en nevrolog. Så hun har mange bein å stå på. Men da først, Karen, vær så god, fortell oss litt om Parkinsonett i Norge. Takk skal du ha, Ragnhild. Da er vi kommet til Parkinsonett, og det er sikkert mange som har hørt litt om det fra før av, men vi er veldig glad for at vi får lov til å fortelle litt her i dette foret også. Nå er jo Parkinsonett kommet til Norge. Det er en nederlandsk helsemodell som baserer seg på systematisk opplæring av helsepersonell ved bruk av evidensbasert kunnskap. De faggruppene som er involvert i Parkinsonett nå, det er fysioterapeuter, ergoterapeuter, logopeder og sykepleiere. Og målet er at disse sammen skal knyttes i et nettverk på tvers av nivå og fag, og de kommer både fra kommuner og fra helseforetakene våre. Vi håper også at det bidrar til at personer med Parkinsons sykdom får bedre tilgang til tverrfaglig kompetanse. Og til nå så er ca. 500 fagpersoner involvert i Parkinsonett og gjennomført grunnkurs i Parkinsonett. Etter gjennomført grunnkurs så vil de også bli registrert i et såkalt fagpersonregister. Og dette registeret er fagfolk som har kompetanse på Parkinsons sykdom. Og det er til bruk for både helsepersonell og personer med Parkinson. Og helsepersonell kan i dette registeret finne fram til fagpersoner som har gjennomgått Parkinsonett-kurset og har kompetanse innen dette området. Og det vil bli lettere å henvise til rette fagperson. Og det samme gjelder for personer med Parkinsons sykdom, at de kan navigere seg fram til å finne en behandler som gjerne de kan henviser seg direkte til, eller be om en henvisning til et visst sted der de vet at det er personer som har kompetansen. Litt om historien til Parkinsonett. Det var som nevnt en nederlandsk helsemodell. Det ble etablert i 2004 av de to herremennene her. En fysioterapeut og en nevrolog. Og det startet først med kun fysioterapeuter. Men i løpet av alle disse årene her, så har de nå blitt landsdekkende og har 15 profesjoner involvert. Så de tok det altså fra 2004 til nå å få 15 profesjoner i Parkinsonett. Og de har over 3400 deltakere. Og er selvfølgelig litt annerledes organisert enn det som blir rullet ut i Norge. Men Parkinsonforbundet fattet jo interesse for denne modellen i Nederland, og fikk med seg helse- og omsorgsdepartementet, og dro på tur ned til Nederland for å se hvordan dette ble iverksatt. Det ble etter dette en pilotfase i Norge fra 2017 til 2019. Og to områder ble prioritert her, og det var både Oslo og Rogaland. Så ganske forskjellig geografisk og befolkningstetthet i disse to områdene. Det ble også nedsatt en gruppe fra de ulike helseregionene som skulle etablere en utrullingsplan for alle helseregionene av Parkinsonett. Og tidsrammen som er satt for implementeringen, den er 2021 til 2024. Så det vil si at i år så har vi data. Og vi har også gjort oss mange erfaringer i pilotfasen som har vært i Oslo og Rogaland. Da er det sånn at det er litt ulik organisering i de ulike helseforetakene. Vi kaller et område, et nettverksområde der Parkinsonett skal etableres. Og Helse Nord, de har to nettverksområder. I Troms og Finnmark og Nordland. Og Helse Midt har foreløpig ett nettverksområde. Her vet vi at flere har meninger om at det skal være et større nettverk, eller flere nettverksområder. Men helseregionen selv har konkludert med at dette her er en start, og starter med ett nettverksområde. Så får vi se hva som skjer etter hvert. Men nå er det viktig å bygge basen i hver helseregion.
Og Helse Sør-Øst, de er jo tett befolket og har 7-8 nettverksområder. Og Helse Vest har 2 nettverksområder. Så det er litt status på hvor langt vi har kommet her i dag. Oslo og Rogaland er representert via pilotfasen vi har hatt. Og nå har vi nylig gjennomført et vellykka kurs i Troms og Finnmark med i underkant av 100 deltakere. Og det ble stor oppslutning til slutt i et ganske så vidstrakt område. Det er veldig tydelig i kartet her. Så vi gleder oss til fortsettelsen. Og nå videre vil Ahus bli neste mann ut sammen med Helse Midt. Og så vil også Vestre Viken komme før jul. Men i vår 2022 vil også alle helseregionene har representert parker som nettområder. Litt om hvordan det er bygd opp. Vi har en nasjonal koordineringsfunksjon som er tilknyttet NKB, her som jeg og Michaela jobber og sitter. Og vi har også dyktige fagveiledere som driver med nasjonale oppgaver og skal sørge for opplæring av deltakere i Norge. Og ressurspersoner i de enkelte, ved de enkelte helseforetakene og nettverksområdene. Det som også er viktig er brukerrepresentantene og deres rolle i utrullingen. De finnes i hvert nettverksområde, og de finnes også representert i styringsgruppe ved nasjonal koordineringsfunksjon. Og så har vi også et ganske tett samarbeid med Norges Parkinsonforbund. Og en viktig sånn, drivkraft og drahjelp når vi skal rulle ut i hver region. Da vil på sikt, og om ikke så lenge forhåpentligvis, være jeg og websida til Parkinsonett Norge. Der vil også fagpersonregisteret bli ført opp, og per i dag så er jo dette under Parkinsonforeningens side på parkinson.no. Og så er vi jo også et nasjonalt team. Her ser dere litt fjet igjen av de som har fagveilederroller og ansvar for implementering i Norge. Da gir jeg ordet videre til Michaela. Takk skal du ha. Jeg skal si litt om den nasjonale koordineringsfunksjonen. Vi har som oppgave å fasilitere og starte opp i de forskjellige regioner, altså de forskjellige nettverksområder. Det er med påmeldingslinker, det er med informasjon, det er med standardisering av innhold. Men vi skal også dokumentere at vi gjør den jobben vi gjør, og forhåpentligvis at den nytter. For at vi kan dokumentere at sånne sitater som vi har fått, jeg kommer til nå. For eksempel første samling hadde vi sykepleier som sto frem og tok opp en kasuistikk. Da ble det sagt at før kurset mente vi at denne brukeren måtte på sykehjem. Nå ser vi muligheten for at brukeren kan fortsette å bo hjemme. Så her hadde vi klart å løfte kompetansen i den graden at det var mulig å legge til rette for denne brukeren hjemme. Men det vil vi selvfølgelig også gjerne dokumentere om det er med kvantitative metoder. Og det vi gjør det er at alle deltakere før de starter med grunnkurs og e-læringskurs og oppfølging, så får de et spørreskjema. Et spørreskjema som kartlegger dem sin rolle. Hva for noen pasienter og hvor mange pasienter de ser, men også evaluere sin egen kompetanse. Altså hvordan føler de, hvor står de i sin kompetanse. Vi har også en kursevaluering hvor vi får tilbakemeldinger som er veldig nyttig for oss hva vi skal legge om. Et annet viktig punkt i dette spørreskjemaet er hvor ligger utfordringer eller hindringer for å gjøre en best mulig jobb i sitt yrke. Så alt dette blir våre deltakere spurt, og jeg tenkte å vise bittelitt fra det siste kurset vi hadde nå, nettopp siste uke i Troms og Finnmark, som Karen fortalte. Da hadde vi knapt 100 deltakere, og et av de spørsmålene som sagt er egenvurdering av kompetanse. Her ser vi at 12% sa at kompetanse var god.
Og hvis de snur, vi snur det, så er det 88% som synes dem sin kunnskap er ikke god, og vi har ingen utmerket. Og det er jo noe Parkinson-nett skal gjøre med kompetanseheving. Men like så viktig som den kompetanseheving, det er nettverking, og for det må vi vite hva de andre helsefaggrupper kan, og hva de kan tilby. Og da går fram et spørsmål også, hvor godt kjenner du til behandlingsmuligheter andre helsefaggrupper kan tilby? Og det ser jo ganske pent ut hvis vi ser på grønt og brunt, er det, tror jeg. Da er spesielt mange vet ganske godt hva fysioterapeuter gjør. Men hvis vi ser i den andre enden, så ser vi jo her, det er ikke så mange som vet hva nevrologen egentlig kan yte. Det gjelder også ergoterapeuter og spesielt logopeder. Og til og med sykepleiere vet ikke alle hva de skal gjøre. Vi er alltid opp i en god tredjedel, om ikke mer, som kunne trenge litt mer informasjon om de andre faggrupper. Så dette skal vi gjøre noe med, eller dette gjør Parkinson-nett noe med. Som jeg sa, vi spør også om det er noen utfordringer eller hinder som gjør at man ikke kan gi optimal behandling. Og da er det jo nesten 2/3 som opplever det. Og det som nevnes mest, det er begrenset kunnskap om sykdommen. Vi snakker her alltid om personer med Parkinson. Det er 2/3, 65% som har krysset av begrenset kunnskap. Men også begrenset erfaring. Halvparten opplever at de har begrenset erfaring. Og Parkinson-nett er et veldig praktisk orientert modell som skal gjøre at man direkte fra kurs går tilbake til sin klinikk og kan utføre det man har lært. Begrenset kapasitet er det 45% som meldte ifra. Og begrenset kunnskap om hva andre helsefaggrupper kan tilby, det er også 43%. Så det er jo akkurat det bildet jeg viste før, det bekrefter det at en må vite litt mer om de andre helsefaggruppene. Og det er jo per nå fysioterapi, ergoterapi, logopedi og sykepleiere. Men det finnes flere som på sikt kanskje kan være med. Andre hindre, det er begrenset mulighet, det er cirka 1/4 og litt mer som har meldt disse tre punktene her. Det er begrenset mulighet for å samarbeide med andre faggrupper, så fasilitering av det. For sent henvisning, det betyr at de helsefagpersonene ser at man kunne gjøre mer hvis man så de personer med Parkinson tidligere. Av vår erfaring fra pilotstudien, så kommer dette tallet til å gå opp. Det er når man vet mer hva man kan gjøre, så kommer det også med dette som hindring. Og det er jo en appell til alle andre fagpersoner å henvise så tidlig som mulig. Men også til personer med Parkinson å være oppmerksom på det. Sist så er det cirka 1/4 som også sier at begrenset informasjon om andre sykdommer hindrer optimal behandling. Så dette er alle punkter som vi håper jo at, og av erfaring gjennom piloten, vi mener at Parkinson-nett kan hjelpe med. Det kapasitetsproblemet må man nok ta med arbeidsstedet. Da vil jeg bare oppsummere at Parkinson-nett er en helsemodell med systematisk opplæring av helsepersonell, og det kommer direkte gjennom fagnettverket, og praktisk håndtering kommer det veldig kjapt til gode til personer med Parkinson. Jeg avslutter med et bilde av Anders Leines, som jeg har blitt veldig glad i, som gir Parkinson en litt annen ansikt enn det vi er vant med å se. Og sier takk for meg. Tusen takk for en presentasjon av Parkinson-nett. Jeg begynner med deg, Guido. Ja. Fordi at det har kommet inn et spørsmål tidligere til meg, som lurer på nasjonale kompetansetjenester, hvor publiserer de sine studier, og hvor kan vi finne denne informasjonen? Ja, primært publiseres jo våre funn i internasjonale tidsskrift, medisinske tidsskrift. Der finnes det mulighet til å finne frem til dem, for eksempel på PubMed, som er veldig sånn en
digitalt arkiv om forskningspublikasjoner. Kristin.no gir oss en god oversikt, og det kan gi en god oversikt over det vi forsker på. Så utgis det en årsrapport hvert år for oss, hvor også alle publikasjoner kommer fra. Dette gjelder både på en måte forskningsartikler, men også doktorgrader og andre bidrag. Og så finnes det jo en del artikler som også er publisert på deres nettsider også, Guido? Ja, vi refererer også til enkelte, det stemmer, enkelte artikler, men generelt på nettsiden og årsrapporten ligger vel også på våre nettsider, så alt skal være tilgjengelig der. Det er riktig. Alexander, neste spørsmål er til deg, og det handler jo om cannabis. Og da er det to forskjellige utgreiinger av dette spørsmålet, men den første er en som lurer på om det anbefales å ta cannabisolje, og eventuelt hvilken og hvorfor. Ja, det er egentlig veldig lett svar på det, og det er nei, det anbefales ikke å gjøre det per i dag. Det er da flere grunner for. Det ene er at de cannabisoljene som folk bestiller fra internett og den type ting, er svært variable i hva de inneholder. Så en risikerer det at en kjøper et produkt som inneholder ulovlige stoffer som å importere, og at en kan ende opp med å begå et slags lovbrudd eller noe i den gaten. Så det er liksom en sånn praktisk ting. I forhold til Parkinson så vet vi jo enda ikke helt hva effekt dette har, om dette kan ha negative effekter, forverre enkelte typer symptomer, eller om det kan ha negative interaksjoner med medisinene. Så før vi vet noe mer, så har vi på NKB vært prøvd å være veldig tydelige med at vi ikke anbefaler denne type bruk i det hele tatt. Og da leder vi rett over til neste spørsmål, og det er: hva skal du gjøre med den forskningen du har innhentet nå? Vil det lede til noe mer? Ja, det er jo håpet. Vi tenker at dette er et grunnlag nå når vi vet at 11% har innbefattet seg med cannabis på en eller annen type måte, og at vi kan se litt på hva type erfaringer de har. Så er det med å lage noen hypoteser som vi ønsker å se videre på med andre typer studier. Det er jo sånn at den type studier er relativt kostbare, og vi må søke midler, og vi lager et godt design og den type ting. Men planen er å gå videre med denne type forskningen. Bra. Og så er vi litt over i basalforskningens verden. Og da er det noen som lurer på om du samarbeider sammen med andre forskere? Innenfor basalforskning? Ja, det gjør vi så klart. Så vi har samarbeid i Sverige, for eksempel, andre plasser i Norge. Vestsyden som vi gjør, det er jo multi-intentasyden i Bergen og Førde Arendal. Så det er mange plasser vi samarbeider med. Og er det en delingskultur av data i Norge og på tvers av landene? Delvis, altså det blir, så vi er derfor på den delingstiden når vi samarbeider med noen, men hvis man har ikke en konkret samarbeid, så er man litt forsiktig å dele data, bare for å beskytte egen innsats og for å, ja, ikke det. Men hvis vi har en samarbeid med samarbeidspartner, så er vi også åpne med data. Og så går det et spørsmål til Elbjørg, og det handler om Parkinson-registret. Er det sånn at hvis man skal melde inn en pasient i Parkinson-registret, så kan man legge inn dataene samtidig som man legger inn journalen, eller må legen dobbeltføre? Dessverre så er det sånn at en mann må dobbeltregistrere i dag. Og det er jo en av de store ulempene med registersystemet sånn som det er lagt opp i nå. Vi håper jo at dette kommer med mer automatiske løsninger senere, men i dag så må man dessverre dobbeltregistrere. Det er lettere i kontroll, er det ikke det? Jo, registreringsbyrden er størst den første gangen man registrerer dataene, og så vil det være litt mindre registreringsbyrde for de påfølgende gangene. Men hvis man ikke kommer i gang, så kan man ikke ta noen snarveier med å hente ut data fra journalen direkte. Men det vi har gjort er at vi har lagt opp til at legen kan ta ut et såkalt uttrekk av dataene fra registeret til et journalnotat, så man kan gå den veien i stedet for. Så det håper vi jo at legene vil ta i bruk etter hvert da.
når de kjenner, får mer kjennskap til at det faktisk er mulig. Men vår hovedutfordring er å få de til å ta i bruk registret i det hele tatt. Og der var jo et lite hjertesukk fra en del av deltakerne som sier det at de opplever jo at de får ikke tilbud om å delta inn i Parkinson-registret med dataene sine, og synes egentlig det er veldig viktig selv da. Og hvordan kan de bidra til at nevrologene skal starte med å registrere seg i Parkinson-registret? Nei, jeg tenker jo at de bare må fortsette å spørre og nevne da, hos nevrologen sin at dette er noe de ønsker. Vi jobber parallelt med å motivere avdelingene og prøve å bidra der vi kan med opplæring og gjøre ting lettere for dem med arbeidsflyt og sånne ting. Og så håper vi at vi kan stimulere litt mer økonomisk på de forskjellige avdelingene, sånn at man får til registrering mer fremover da. Så det prøver vi å gjøre så godt vi kan, og så håper vi at situasjonen endrer seg og blir bedre for klinikerne fremover. At de får litt bedre tid eller mer ressurser, sånn at de får registrert dette. Og så har det kommet inn et hjertesukk, og det var jo angående de private nevrologene. For det er jo jeg som sier at du opplever det nesten som en dobbeltstraff da. Fordi det er så lang ventetid for å komme inn på nevrolog på sykehuset, så hun velger å gå privat. Men så kan ikke de private registrere registret, og hun ber liksom en innstendig bønn da, om at dere kanskje vurderer å ta inn de private nevrologene så snart dere kan. Og hva er tidsplanene for det? Vi har ikke en konkret tidsplan for det. Det vil vi se litt på fremover. Og det, så lenge de private aktørene bruker helsenettet, så er det ikke noe teknisk i veien for at de skal kunne registrere data. Men det er jo klart at dette må vi ta litt stegvis. Nå må vi prøve å få opp sykehusavdelingene først, og så parallelt så tenker vi på de private. Vi har dialog med enkelte, og så vil vi prøve litt rundt omkring og se hvordan det går. Og så håper vi at vi får også med de private på sikt, altså. Det gjør vi. Bra. Og så er det spørsmål angående Parkinson-nett. Hvorfor er det valgt bare 4 faggrupper? Er ikke de andre faggruppene viktige? Andre faggrupper er absolutt viktige. Altså det er ofte som et spørs etter fastlege, det spørs etter ernæringsfysiolog og det spørs etter psykolog. Men vi må starte et eller annet sted. Hvis vi tenker tilbake til Nederland, så har de begynt med 1 faggruppe. Og vi har startet med 4. Altså for å si det sånn, egentlig skulle vi bare starte med 3, og så har vi mast til oss at sykepleierne må være med. Helsevesenet hos oss er bygget opp på en måte at det går ikke ut sykepleiere. Så jo, absolutt, det skal være flere, men nå må vi først ta implementering av de 4 helsefaggruppene og gjøre en god jobb der. Bra. Og så kommer det noen spørsmål som jeg ikke vet helt hvem som vil svare på, så derfor stiller jeg dem ut i rommet, og så får de ta ordet den som føler for å ta ordet. For det ene, det går på noe dere egentlig ikke forsker på, men jeg tenker at her er et rom full av flinke folk, så vi må benytte oss av det likevel. Og det er en som sier at han ble satt på medisinen Nevrontin, men han leser at 10% har ganske store bivirkninger av denne medisinen. Og så lurer han på, er det så alvorlig at denne medisinen skal tas av markedet? Jeg tenker det er egentlig ikke opp til oss å svare på det. Det er statens legemiddelverk som skal bestemme om en medisin godkjennes eller avregistreres. Så det tenker jeg, og det er alltid en tillatelse forutsetter jo at man mener at man vurderer, legemiddelmyndighetene vurderer at et medikament er mer effektivt enn skadelig. At det står i forhold til hverandre. Men jeg tenker man kan regne med, så lenge et medikament er registrert her i Norge, godkjent, så er det ikke grunn til å avregistrere det. Og det er jo et eksempel, så det er bare et eksempel på mange medisiner som til dels har bivirkninger. Det er jo ikke noe unikt for akkurat dette preparatet. Det ser vi jo mange ganger, og da må man veie opp fordelene og ulempene på hverandre. Og så er det spørsmål angående stamcelleforskning. Dere driver ikke dere med stamcelleforskning, og driver vi med stamcelleforskning i Norge, og ligger det til et håp i tunnelen innenfor stamcelleforskning? Jeg tror ikke at jeg kan svare på det, så siden vi ikke forsker på det selv, så det,
har ikke oversikt over hva som skjer med akkurat det. Jeg tenker kanskje fra mitt perspektiv. Altså, jeg vet for noen år siden var det i hvert fall noe forskning i Oslo. Jeg vet ikke om det er fremdeles aktuelt, ellers forskes det jo i Skandinavia. Lund i Sverige er jo et kjent senter som har drevet med dette over lang tid, og så finnes det senter både også i England, på kontinentet og i USA som driver med dette. Men utifra det jeg har hørt, er det jo det er noen enkelte studier på gang, men de er veldig, veldig tidlig fase på dette, altså stamcellebehandling, fase 1 og 2, og ikke med veldig, veldig mange deltakere. Så det er, jeg vil nok kalle det at det er et veldig tidlig stadie, og så sånn sett bør man forvente seg at dette vil ta ganske lang tid, om det noen gang skulle bli noe. Og så er det jo noen som argumenterer for eller påpeker at stamcellebehandling PNO erstatter først og fremst dopaminerge celler, altså dopaminproduserende celler, mens vi vet jo at med Parkinsons sykdom så rammes også mange andre transmittersystemer. Så utifra det kan man ikke tenke seg at en stamcellebehandling vil redusere alle symptomer, eller la dem forsvinne totalt. Så, det var et langt svar på enkelt kort spørsmål, men jeg håper det besvarte det spørsmålet. Ja, men jeg tenker det var bra, ja, å få en liten oppklaring. Og så er det jo sånn at om man forsker på én ting, så kan man ikke forske på alt. Det er noe sånn der, det er et ganske stort felt. Men det var fint at noen av dere kunne svare litt. Så har det kommet inn to spørsmål som jeg har tenkt å besvare ut selv. Og det er rett og slett fordi at Nasjonale kompetansetjenester for bevegelsesforstyrrelser, de jobber innenfor den medisinske verden med ting man kan bevise eller man kan forske på. Og en del innenfor den alternative medisinen hører ikke til Nasjonale kompetansetjenester sitt område. Men dere har et sted hvor dere kan rette disse spørsmålene også, og det er til nafcam.no. Altså Nasjonalt forskningssenter innenfor komplementær og alternativ medisin. Så den dere har lurt på med dette med surbær og i forhold til andre ting man kan kjøpe på helsekostbutikker, det må dere gjerne rette dit, og så er de beste til å kunne gi dere om det finnes forskningsartikler, eller om det finnes noen faktaopplysninger om dette i det hele tatt. Så de spørsmålene stiller jeg rett og slett ikke til det forumet hvor vi sitter i nå. Så har det kommet inn noen spørsmål nå i siste liten, så jeg må bare rett og slett få litt tid bare til å bla, for det kommer etter pause. Så. Ja, og dette tenker jeg kanskje at noen i rommet kan svare på, selv om dere kanskje ikke har forsket helt direkte på det. Men hva er forskjellen på angst og redsel? Det er så lett å blande disse begrepene. Er det noen som kan forklare det? Kanskje Alexander, har du lyst til å prøve deg, eller? Ja, det kan jeg forklare. Angst og redsel er primært den samme reaksjonen i kroppen. Forskjellen på disse to tingene er at når en opplever redsel, så er en redd for noe konkret som en har foran seg, for eksempel en slange. Så reagerer kroppen sånn som skal. Reaksjonen som kommer med angst er helt lik, men den kommer av ting som en ikke nødvendigvis skal være veldig redd for. For eksempel så kan en få en redselsreaksjon eller angstreaksjon når en skal gå på bussen eller en skal ha tale foran veldig mange folk. Det som skjer med angst over tid, det er at den redselen som en gjerne opplever en gang, den lever litt sitt eget liv. Så en begynner å bli redd for å gå inn et sted der en for eksempel har hatt tale før, fordi at en var redd den ene gangen, at liksom den generaliseres, som det heter. Så den kroppslige reaksjonen er lik, men det som skjer i hodet, det er forskjellig. Takk for et godt svar. Og så er det et spørsmål som er ganske komplisert, og dette regner jeg med at Johanne skal få lov til å svare på. Det er et spørsmål angående lipider og alfasykliner, og hvordan det virker inn på sykdommen, om det forskes på lipider her i Norge. Altså, det forskes ikke her hos oss på det, så
Og vi samarbeider ikke med en gruppe som jeg vet at de jobber på lipider. Så jeg leste på nettet, så det er nok en gruppe i Bergen som holder litt på med det. Kanskje ikke primært med Parkinson, men mer med å få lipider generelt. Men så det forskes mye rundt omkring på verdensbasis, men akkurat i Norge har jeg ikke oversikt over hvem som forsker på det. Det er i hvert fall ikke oss. Men det er veldig interessant tema. Kanskje det blir dere? Kanskje det blir simulering til neste forskningsstudie? Kan komme mange gode ideer mellom i et sånt forskningsmøte noen ganger. Og så er det jo et spørsmål som har kommet inn på tampen til Parkinsonett. Og dette tenker jeg at Mikaela skal få lov til å svare ut. Og det er hvorfor holdes nevrologen utenfor Parkinsonett? Det gjøres ikke. Nevrologen hører med til Parkinsonett, men det er fokus i første omgang på disse fire faggruppene, ergoterapi, logopedi, sykepleier og, hvem har jeg glemt, fysioterapi. Og det er fordi det trengs å løfte kompetanse hva man spesielt kan gjøre for personer med Parkinsons sykdom. Fordi det er litt annerledes tilgang til en person som har haft et slag, for eksempel. Nevrologene inkluderes i den forstanden med Parkinsonettet. Det betyr at når vi starter et nytt nettverksområde og holder kurs, så prøver vi å involvere lokale nevrologer til å holde innlegg. Så vi prøver alltid å ha minst én nevrolog fra nettverksområdet som er ansvarlig for den forbindelsen av nevrologisk avdeling til nettverket. Så det er ikke helt utenom. Men nevrologene informeres i hvert fall også. Bra. Og så tenker jeg det er et Parkinsonett-spørsmål til. Og det er hvordan kan brukerne hjelpe til å rekruttere helsepersonell til Parkinsonett-nettverket? Det er kjempeflott hvis brukerne er aktivt. De fleste brukerne er jo i kontakt med noe helsepersonell. Det er gjerne å informere om det. Vi har brosjyrer om Parkinsonett som er både for brukere, men også for helsepersonell som informasjon. Så det å snakke om det og gjøre oppmerksom på det at det finnes, selvfølgelig, det er egentlig godt nok. Det hjelper veldig mye. Så er det jo også å være delaktig med den lokale koordinatoren i det nettverksområdet som en sogner til, og ha en dialog med Parkinsonforeningen lokalt. Og den lokale koordinatoren, så de kan samkjøre lister og komme med på en måte her må du gjøre en innsats og ha litt oversikt over ressurspersoner som man ønsker å få med i nettverket. Da. Det hjelper også veldig mye. Takk. Da har det ikke kommet inn flere spørsmål. Så da tenker jeg at jeg skal takke alle sammen. Fordi at dere har bidratt inn i dette nettmøtet. Takk alle sammen som har lyttet til dette nettmøtet. Og som jeg sa, det er ikke mulig å huske alt som blir sagt på et sånt nettmøte. Så mange har sikkert lyst til å se det igjen. Og da kommer det til å ligge på parkinson.no/forskning. Ikke i morgen, men i løpet av uka. Sånn at dere kan se møtet igjen. Litt redigering skal til først. Og så er jo ikke dette det siste nettmøtet vi skal ha med forskningsmiljøene. Det blir også nettmøter, men det blir ikke før etter jul. Så det blir et i starten av februar, og det blir sammen med Universitetet i Oslo og OsloMet. Så blir det med St. Olavs Hospitalet. Siste møte vi skal ha er med Oslo Universitetssykehus og forskningsmiljøet som foregår der. Så det vil skje litt spennende ting også på nyåret. Da sier jeg bare tusen takk for nå. Ha det bra. Ha det. Ha det.